Dickie Dick Dickens. Radioteatret avslutter nå den andre kriminalistiske serien om Dickie Dick Dickens. Altså i kveld 12. og siste episode. Sjøfolk i land. Og omvendt. Vi forteller nå historien om Dickie Dick Dickens, den farligste vågehals i den amerikanske underverden. Dickie Dick Dickens, den legende om kransete kriminaleventyr. Dickie Dick Dickens, den eneste misteder i nyere tid, hvis bedrifter ikke bare finnes i kriminalprotokollene, men er blitt folkeeie, og til og med er blitt skillingsviser. Den dag i dag, over hele verden, synges i hjemmene den gripende sangen om den ensomme Effi og den tapre Dick. Ensomme kvinne hadde sorg og bedruvelig sang, for den mann som hun helst ville vinne, ja, han kunne ta henne ei, kunne ta henne ei, ta henne ei i sin far. De tragiske begivenheter som det berettes om i denne saken utspilte seg i vinteren 1925. En nyopprettet gangsterbande under ledelse av James Tupper, mannen med det kolde hjertet, hadde bemektiget seg Dickies kone og elskede Effie Marconi. De hadde bortført henne til sitt provisoriske hovedkvarter innrettet ved Chicagos bygrense. På en opplagsplass for søppel og skrot i nærheten av en sigøyneleir hadde bandittene oppdaget to utrangerte husvogner hvor de hadde slått seg ned. Hvor de altså hadde gitt avkall på enhver komfort, som sentralvarme, varmt vann og heis. En omstendighet som tydelig viser at James Tupper hørte til de gammeldagse, trangsynte smågangsterne, ut av stand til enhver større planlegging. En type lovbryter som stort sett er forsvunnet med sivilisasjonens stigning, og nå bare finnes i enkelte reservater i nordvest. Dickie Dick Dickens og hans to venner, Opa Krekkel og Bonzo, oppsøkte nå denne opplagsplassen. For å befri Effie og ta igjen de gullbarrene gangsterne hadde stjålet fra Dickie. Klokken var 6:20. Hvor står vognene til disse kjeltringene? Rett frem, Dick. Bak den gamle muddermaskinen. Ja, visst. I den vogna der har de Effie. I hvilken av dem? I den der lille der til høyre. Der brenner lys, ser du det? Dickie hadde grunn til å tro at gangsterleiren var tom, bortsett fra et par vaktmenn. Men det tok han feil i. De tok feil alle tre. Når de trodde at den store vognen stod tom. Toppergangsterne hadde forandret sine planer. De lå hulter til bulter i vognen sin og prøvde å sove. Men, hva er det der for noe? Snipp, Jonas, se ut av vinduet. Ja, gjerne. Over det. Nå kan du sperre øyet opp nå. Der borte bak myndemaskinen, der står det tre mennesker. Ja, det stemmer. Hva sier du, Topper? Rapte Williams. Vekk, gutta. Men vær stille. Stille. Ja. Se, sjef. Nå går de videre. De tre. De må se rett løs på den vogna der vi oppbevarer jenta. Nå kjenner jeg dem også. Det er sjef. Men det kan ikke være mulig. Det er Dickie Dick Dickens og kompisene hans. De to vaktmennene spiller antagelig kort fremdeles. Jeg skal spille med dem, jeg. Du, Bonzo, se her. Her står den bilen han der i kroppen brukte i natt. En mosegrønn bjuk. Hvilken kropp? Han som ringte til deg på vegne av Topper. Ja, etter at han ringte, fulgte vi etter den. Og her har han satt fra seg bilen. Den bilen?
Dæven også. Da er det noe her som ikke stemmer. De gutta går ikke. Hvordan det? Når bilen deres står her, betyr det at de er hjemme. Milde måne, er de hjemme? Gutter, gutter, hold øye med den store vogna. Jeg er redd hele saueflokken står i fjøset ennå. Ja, du har rett. Se, der ved vinduet er det noe som beveger seg. Et maskingevær. Ta dekning, kast det ned, fort! Ja, det kunne vært fatalt, det der. Er dere i livet? Alt i orden, Dick. Og vi, jeg har fått en rikosjettsplint, tror jeg, i høyre hånd. Ja, vent til senere, Banzo. Jeg har forbindingssaker med meg. En kule? Nei, jeg tror forresten ikke det trengs å forbinde med Mr. Dickens. Det er bare en flis. Ligger en vemmelig planke her. Stormfe! Hva skal vi gjøre nå? Jeg mener, alt er jo ikke overstått enda hvis de begynner å skyte igjen. Vi blir bare liggende. Når vi ikke rører oss, så tror jeg at de har truffet oss. Jeg tror det er i orden nå. Har jeg rett, Williams? Du har rett, Topper. Det er i orden. Nei, men, hei, sjef, jeg kan ikke se dem lenger. De ligger en liten grøft. Men tenk om de lever ennå, da. Det merker vi så snart de ler på seg. Vi venter ennå et kvarter og holder øye med sted. Rør dem seg, skyter vi. Hvis ikke, ja, da vet vi at Dickens er død. I all evighet kan vi da vel ikke ligge her, vel, Mr. Dickens? Bare tålmodig. Om en stund kommer sauene til å gå ut av fjøset. Og det er vi som skal peppre forrikorn. Bare ikke de to som vokter Effie blander seg i det. De må da være nysgjerrigheter å få vete hvorfor det ble skutt. Ja, jeg holder øye med dem. De står ved døren til Effies vogn og vet ikke riktig om de tør våge seg ut. Fra der de står, kan de ikke se den store vogna nemlig. Derfor er det de betenker seg. Vi kan jo bare skyte dem. At din bjellesau, i samme øyeblikk, vet jo Toppen at vi er i livet da. Dæven! Der kommer de. Ja, jeg får prøve å avlede her. Hei der, hallo! Ja, hva er det? Snakk lavt, dere må være forsiktige. Når dere kommer fram bak vogna, er dere i skuddlinjen. Skuddlinje. Hvem er dere? Er det deg, Topper? Ja, visst er det meg. Hva er det for noe gærlig nå? Polti. Litt skyting her. Det må dere vel ha hørt. Kan vi hjelpe dere? Nei, det er ikke nødvendig. Bare bli hvor dere er. Gå tilbake til vogna. Ja, men jeg skjønner ikke riktig dette her. Er det virkelig deg, Topper? Det er klart det er meg. Ikke sant, William? Stemmer, Topper. Ja, men stemmen din, den er... Jeg er hes. Ja, men vi kan ikke se deg heller. Jeg ligger her i grøfta. Ja, vent da. Så kommer vi over til deg. Ja, hvis dere absolutt vil bli knallet ned så. Ja, vi skal nok passe på. Vi kryper forsiktig rundt vogna der sånn at ingen kan se oss. Det gjør vi, Joe. Joe og Bill, de to som skulle holde vakt over Effie, ga seg ut på sin siste ferd i deres korte gangsterliv. Langsomt og forsiktig snek de seg rundt husvognen og bort mot grøften der Dickie, Bonzo og Opa Krakk lå. Og faktisk ble de ikke sett, hverken av Dick eller Topper. Men da de omsider var kommet frem til Dick, oppdaget de sin feiltagelse. Forskrekket sprang de i været. Det var jo det jeg sa, Bill. Det er ikke Topper. Men det skulle de ikke ha gjort. For i den grå morgendemringen kunne ikke skikkelsene sjeldnes tydelig. Se der, Topper. Det er noe som beveger seg. Ja, så sannelig. Gi fyr. Bill og Joe var født i 1897. Men Dickie Dick Dickens, Bonzo og Opa Krakkel krøp den samme omveien til den minste av husvognene. Akkurat, det var på nære nippet. Men nå har vi greid det. Jeg føler meg ikke vel. Nei, kryp ikke på fire en morgenstund. Da søker du om kvelden din siste blund. Dickie, gutten min, kom hit. Ja. Her er Effie. Men i alle helgener, hva er det med henne? Ja, hun er enda litt... Jeg vet ikke, men hun ligger så stiv og stille.
Hun puster da ennå, og ikke er såret heller. Jeg tror hun bare sover, jeg. Etter all denne skytinga, da har hun jammen godt sovehjertet. Tull! De må ha gitt henne sovemidler. Hallo, hallo. Effie, skatten min, våkne opp. Nei, jeg vil ikke høre det. Jeg vil hjem. Effie, min, Effie. Åh, Dickie, er du her? Ja, det er jeg vel. Tror du kanskje jeg lar deg i stikken? Hvordan har du det? Når jeg bare er hos deg, så har jeg det godt. Men jeg er så trøtt. Hva er det som har hendt? Men jeg skal forklare deg alt sammen senere. Forløpig må vi være på vakt. Bonzo, ja? Gå bort til vinduet der bak. Ja, ja. Derfra kan du se den andre vogna. Ja. Hva er det med disse folka, Dickie? De vet enda ikke at vi er her. De tror de har skutt oss. Du, Effie, har du noen mistanke om hvor de har gjemt gullbærene? De er her. I den store kista der. Fin. Men først må vi finne ut hvordan vi skal komme oss vekk. Der utenfor står bjuken til gangsterne. Jeg lurer på om det er mulig å koble denne husvogna til denne. Men Dickies tankerekke ble avbrutt av en lyd som nettopp i dette øyeblikket var han høyst uvelkommen. Fra den tappre Mrs. Rushover hadde nemlig inspektør McKenzie fått vite hvilket halsbrekkende eventyr Dick var i ferd med å kaste seg inn i. Situasjonen fortoner seg faktisk så lys for politiet at selv sergeant Martin var optimist. Nå har vi sjansen til å slå to fluer i ett smekk. Både Mrs. Tom og Dutchess morder og Dickie Dickens. Sergeant Martin slo alarm, og på noen få minutter var 881 søvndrukne, men tungt bevevnede og besluttsomme politifolk, på vei til plassen ved bygrensen. Politifolkene var oppdelt i 11 avdelinger som sto i radiokontakt med hverandre. De omringet hele terrenget. De forstyrret ikke bare Dickens tankerekker, men også James Toppers sinnsro. Dagen! Politi! Nå var det bare de som manglet. Hva, Williams? Ja, Topper. Det var bare det. Dette er kriminalpolitiet. Vi kaller på Dickens og James Topper. Plassen er omringet. Det er ingen mulighet for å komme seg unna. Vi oppfordrer dere til å overgi dere. Kom med hendene i været til vestsiden av plassen. Vi gir dere 10 minutter. Til våpen, gutter. Gjør klar maskingeværene, alle mann. Kom og se ut da, Topper. Tror du ikke heller vi skulle overgi oss? Nå som vi har 3 nye påviselige mord på samvittighetet, da kan du like godt sette deg frivillig i den elektriske stolen. Nei, vi arbeider oss langsomt opp til gata og på østsida. Der overfaller vi politi fra bakhold. Altså, marsj! Alle ut av vogna! Mr. Dickens, nå går de ut av vogna. Kommer de hit over? Nei, de svermer ut, men de går i motsatt retning. Men de vil prøve å skyte seg gjennom politisperringa. Det viser at de ikke har noe erfaring å omgås politi i alle fall. Make til undervurdering. Enda 8 minutter, inspektør. Ingenting rører seg. Jeg vet det. Sett den trådløse så alle avdelingene hører. Ja vel, inspektør. Nå er det klart. Inspektør McKenzie kaller alle avdelinger. Inspektør McKenzie kaller alle avdelinger. Vi må regne med at disse folkene gjør motstand. De skal være tungt bevevnet. Dessverre er terrenget svært uoversiktlig. Derfor må jeg be om dobbelt årvåkenhet. Jeg venter å få melding om hver minste bevegelse som jaktas innenfor det sperrede området. Slutt. Avdeling 7 kaller inspektør McKenzie. Over. McKenzie her. Hva er det? Over. Løytnant Bowery her. Jeg må avgi rapport om at min avdeling kan jakta en sigøyneflokk som åpenbart feirer en fest. Over. Takk, løytnant Bowery. Pass bare på at ingen av sigøynene overskrider sperringen,
Og så lenge aksjonen var, må de holde opp med musikken. Slutt. Forstått. Over og slutt. Enda 6 minutter, herr inspektør. Men i løpet av disse 6 minuttene foregikk det ikke noen slags forandring på den store plassen. La oss derfor nytte høve til en rask avstikker til Mrs. Evinas skjulsommer. Som imens har satt seg i forbindelse med Mr. Streubenguss. Og de fortalte altså inspektøren hvor han kunne finne Dickens? Ja, jeg er fryktelig lei for det, men... Men høyst ære, det er slutten for Mr. Dickens. Vi stopper ikke for kål på ham, for sikkert politiet det. Jeg vet dessverre ingen vei ut av dette. Kom inn. Hei, hei, kjære venner. Hvordan står det til? Takk, redslenes redsel. Det eneste kvinnelige valfangerkaptein i verden. Mrs. Paltingbrook, hvor kommer de fra? Vi trodde de for lengst var tilbake i Irland. Nei, da nå er allting i orden igjen. Vet dere det at det gamle rederiet mitt har vært englesøte mot meg? Jeg har fått igjen båten min. Åh, det var da godt. Ja, så nå er kapten Mange i full sving igjen på gamle Oak Hokemoke. Det ser da ikke sånn ut i øyeblikket. Nei, vi skal til Antarktis. Vi har ankret Norfolk for å bunkre og ta inn forsyninger, ser du. For en sjanse, tenkte da gamle gode kapten Magi, til å vise mannskapet Chicago og hilse på gamle venner. Åh, så søtt av dem. Ja, det vet at vi sjøfolk, vi er langt litt furet og værebyt og sånn som de sier. Men hjertet, det er på det rette stedet. Ja, hvordan går det forresten med min venn Dickie? Meget dårlig. Nei, de sier ikke det, va? Hva var det de sa, kapteinet? Vil de vise mannskapet Chicago? Ja, nettopp, nettopp. Nå venter mannskapet mitt ned på jernbanestasjonen, og jeg skal få tak i en buss og en guide. Nettopp. Det var det jeg tenkte. Mrs. Shushober, vi har da bussen vår ennå, ikke sant? Hva har vi, Mr. Streubenguss? Vent. Vent. Jeg har en idé. Vent. Vent. Var åpenbart slagordet den morgen. Også for inspektør McKenzie. Og han utviste forbildelig tålmodighet. Langsomt, men ubønnhørlig snek minuttene seg av gårde. 881 politifolk sto med skytene i anlegg. Fristen var for lengst ute. De tappre politifolkene begynte alt å bli litt mindre vaksomme. Da skjedde det. I et fortvilet stormangrep styrte topperans folk frem fra sine hjemmesteder og kastet seg mot politisperringen. Kaller inspektør McKenzie. Vi er i skuddveksling med omtrent 20 gangstre. Foreløpig holder det med sjakk, men ber om forsterkninger. Over og slutt. Takk. Inspektør McKenzie kaller avdeling 2 og 4. Rykk til forsterkning for avdeling 3. Over og slutt. Martin. Ja vel, inspektør. Start opp og gi gass. Vi kjører til avdeling 3. Men da inspektør McKenzie kom til valgplassen, var striden allerede forbi. De fremstormende gangsterne, som helt hadde undervurdert politiet, var allerede nedkjempet, og de første ambulanser kjørte allerede frem for å ta seg av de sårede. Bare en av gangsterne var kommet uskadd og usåret fra kampen. Ser vi det, ser vi det. Ja, den der kjenner vi. Snippe, Jonas. Ja, sånn treffes en igjen. En riktig vakker morgen, herre inspektør. Er det ikke merkelig da? Her går jeg og spasserer sånn ganske tilfellig, og plutselig så smeller rundt meg på alle kanter. Ja, det er klart, det er klart. Heller ikke denne gangen har de noe som helst å gjøre med det som foregår her. Nettopp ikke noen ting, de kjenner meg, de inspektør. Min kjære venn, nå kan det hende at de kommer til å lære meg litt nærmere å kjenne hvis de ikke med en eneste gang holder opp med å spille komedie. Vi har ikke tid til å spøke nå. Ja, men... Stille, her, stille! Ja, men... Hvis du ikke på flekken sier sannheten, og hele sannheten, da garanterer jeg ikke for noen ting. Er du kjent med at Mr. Dickens ville besøke hovedkvarteret hos dere? Hæ? Ja. Han ville befri kona si, tror jeg. Ja? Henne hadde nemlig vi... Ja. Henne hadde topper, altså, forstår jeg. Hadde tatt henne til fange. Ja, og videre. Og så skulle hvis han Dickens lete etter noen gullbarer som topper hadde stjert fra. Som stammer fra et bankran, ja. Har du sett Dickens? Ja, da. Han forsøkte å snike seg bort til husvogna, der Effie var. Hun var gjemt der, men han greide ikke. Nei. Topper oppdaget han. Og... Men jeg er ikke skyldig, inspektør. Jeg er ikke det. Jeg var ikke med på å skyte, jeg. Traff han Dickens? Ja, han er død, han. Og hans kone? Hun er nok i husvogna. Topper, han ga henne sovemiddel. Godt, Snippe Jonas.
Du skal nå med en gang føre oss til åstedet, så skal vi se om du har snakket sant. Hvis ikke, skal du få oppleve noe du aldri har opplevd maken til. Sersjant Martin, ja. La meg først snakke med avdelingene. Ja vel, herr inspektør. Vær så god. Inspektør McKenzie kaller alle avdelinger. Inspektør McKenzie kaller alle avdelinger. Alarmtrinn 1 er opphevet. Topper og hans folk er uskadeliggjort. Det samme er tilfelle med Mr. Dickens. Avdelingene blir likevel foreløpig i de anviste posisjoner. Hold utkikk med mulige enkeltrømlinger. Slutt. Jaha, Hilkins. Gi beskjed til folkene. Alarmtrinn 1 er avblåst. Ja vel, herr løytnant. Men hva skal vi gjøre med sigøynerne? Ja, de må foreløpig bli i leiren. Men ellers kan de for min skyld fortsette å feste. Ja vel, herr løytnant. Hva er på ferde nå, da? Ja, det er vist en buss, herr løytnant. Formodentlig en sightseeing-buss. Og her, mine damer og herrer, er vi ved den sørlige bygrensen til Chicago. På dette området laget den franske innvandreren Jean-Baptiste Boang de Sable den første rydningen i 1779, og den ble utbygd til et fort i 1804. I 1812 brente den etter et voldsomt angrep fra indianerne. I 1816 ble fortet gjenoppbygd, men ved den store branden i Chicago 1871 ble hele denne delen av byen totalskadet. Og dette strøket er aldri blitt bebygd igjen. Som de ser, frembyr det stedet der den første kolonisasjonen av Chicago fant sted, nå et trøstesløst skue. Men rommer likevel en viss porsjon romantikk. Til venstre ser de som en særlig attraksjon den eneste sigøynerleiren i staden Illinois. Nei, unnskyld at jeg avbryter nå, herr guide, men vi har verdensrikere på ferde utenfor her. Se på alt dette politiet her på et sted. Ja, det vet jeg ikke, kjære frue. Men hvis de ønsker det, kan vi stoppe og spørre. Unnskyld så meget, herr konstabel. Nei, gjerne, løytnant. Ja, unnskyld igjen. Mine gjester, som er feriereisende fra Alabama, spør meg hva som er foregått her. Ja, jeg beklager, men jeg kan ikke gi noen opplysninger. Er det razzia i sigøynerleiren, kanskje? Nei, da sigøynerne er helt harmløse. De feirer en fest i dag. Fest og gutter, det er sikkert sigøynerbrøllup. Det er interessant i dag. Det blir galt også, det blir galt. Det har vi ikke opplevd før. Dere hører, mine damer og herrer, at det ikke er hent noe særlig her. Vi kan fortsette rundt om. Ja, men dere, når vi først er her, kan vi ikke få se på sigøynerne der, da? Ja, beklager, fru. Nei, jo, vi skal love å ikke forstille noen verdens ting. Og vi ville så forferdelig gjerne... Skulle det ikke være mulig, herr løytnant? Ja, hjertelig takk, men egentlig har jeg ikke lov til å ta imot drikkepenger. Nå, de par hundre dollars er ingenting for mine gjester. Ja, ja, hvis de garanterer å holde folken dere samlet og forlate området straks dere har besett leiren, så... Ja, ja, det skal jeg innestå for. Ja, ja, så skal jeg for en gang skylda lukke øynene. Hm? Slik fikk reiseselskapet adgang til sigøynerleiren ved bygrensen. Den oppmerksomme lytter vil være klar over at reiseselskapet hadde en vesentlig lengre reise bak seg enn løytnant Bovary ante. De kom ikke fra det fjerne Alabama, men fra det langt fjernere Nordishav. Det var mannskapet på Okhokmoke, som utmerket seg fremfor alle andre valfangerskuter ved å ha en kvinnelig kaptein. Og fremmedføreren var ingen annen enn Joshua Benedict Strømingus. Inspektør McKenzie var imens sammen med et dusin politifolk, en lege og den arresterte snippe Jonas trengt frem til det tidligere hovedkvarter for toppebanden. Der, bak den gamle muddermaskinen der, dukket Dickens opp med de to vennene sine. Jeg kjente dem igjen, og så kom de hitover, og her skjøyt toppet på dem med maskingeværet og drepte dem. Ved første salve? Nei, først tok de med dekning, men så sprang de opp, og så... Ja. Nå, doktor, er de undersøkt likene? Ja, det er ikke mer å gjøre her. De må være drept på stedet, begge to. Begge to? Jeg trodde det skulle være tre. Se etter selv. Det er bare to. Ja, faktisk. Et øyeblikk. Si meg, snippe Jonas. Hva er det de har prøvd å innbille meg? Det der er jo ikke Dickens. Nei, men Bill. Det er Bill og Joe. Nå, hvem er det?
de folka våre som skulle holde vakt over Effi? I det minste en av husvogna. Hvor er den? Ja, hvilken husvogn? Jo, den... Nei, nei, nå går det helt rundt for meg. Den sto der borte. Og bilen var vekk også. Den fine bjuken. Det er Dickens oppadager. Mens vi har vært i skuddveksling med gangsterne, har han kjørt sin vei i fred og ro. Men sperringen vår kan ikke være kommet igjennom. Nei, nei, der sier de noe, sersjant Martin. Frem i mikrofonen. Løytnant Bowery, tror du ikke at vi snart kan dra hjem nå? Jo, vi skulle snart være ferdig her nå. Ja. Inspektør McKenzie kaller alle avdelinger. Hvilket? Alarmtrinn 1 gjenopprettes. Dick Dickens er fremdeles på frifot. Antakelig vil han forsøke å flykte i en musegrob juk, modell 1923. Muligens med tilhenger. Slutt! Nei, dette var ille, Wilkins. Herre løytnant. Alarmtrinn 1. De har ikke fakket Dickens ennå. Ja, se å få dette reiseselskapet til å forsvinne på røde rappen. Får inspektøren greie på dette, blir det månelyst her. Ja vel, løytnant. Ja, mine damer og herrer. Dere må nok kjøre videre øyeblikkelig, skynd dere. Selvfølgelig, vi gjør som politiet sier. Stig på, stig på. Vi må videre, det haster. Og hjertelig takk, løytnant. Det var meget vennlig av dem. Ja, vær så god. Men bare kjør. På gjensyn. Mitt lærrik, dette. Hjertelig takk. Ja, ja. Mine damer og herrer, vi må skynde oss. Ja, når de er vel ute av området, letter en sten fra mitt hjerte. Ja, nå er det straks gjort, løytnant. Men det var noe rart med den der bussen. Hva da? Jeg telte folka inn. Det var 22 som gikk inn i Sigøynleiren. Men det var 26 som kjørte sin vei. Og det sier de først nå? En øyeblikkelig ransaking av sigøynerleiren brakte for dagen at den var fulltallig. Ingen av sigøynerne hadde forlatt området sammen med reiseselskapet. Derimot var leirens vognpark forøket med 2 vogner. En så godt som ny bjuk og en gammel husvogn. Bussen hadde imens veket av fra sightseeing-runden og jaget nå med alle hestekrefter den eide over det amerikanske kontinentet. Ja, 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 ser du det, digge gutten min. Ja, ingenting i verden er så merkelig og uberegnelig som skjebnens veier. Det er ikke rart, da. Ikke før er vi skilt fra hverandre, så møtes vi igjen. Ja, dere har gjort en tapper innsats, Magi. Både du og mannskapet ditt. Nei, det var strøy med gusses idé alt sammen. Men du sier ikke det. Ja, takken kan jeg få i kontanter. Ja, de er jo en rik mann nå. $300,000. Ja, det er fint, det er helt fint, altså. En gullbar i lomma på hver av oss. Jeg må si det, Joshua, at dette arrangementet her, det var rett og slett genialt. Ja, når du har lomma full av gull, har skjeden vært ei hull. Ja. Hør nå, folkens. Hvor er det vi kjører hen nå, da? Vi kan ikke reise tilbake til Chicago nå, vel? Jeg går ut fra at de forente amerikanske politistyrker har satt i gang en kjempejakt på oss. Det er alarm over hele landet. Ja, syndighet er jævla syndighet. Men du skjønner det, lille gutt, at jeg må dessverre overlate deg til din egen skjebne, jeg. Mm. Jo, du skjønner det at det er ok. Stikker til sjøs om få timer enn. Si meg oppa krakkel, Effi. Bonso, hva mener dere grunnen om å få litt frisk sjøluft? Ja, alle leger sier at det skal være så sunt. Ja, skal vi ikke gjøre litt for sunnheten også? Ja, det er helt i orden, altså. Altså, Størman, sett kursen øst-sydøst, og alle maskiner for full kraft. Jeg har dessverre bare en maskin, kaptein, men... Men den er uovertreffelig. Den betegnelsen brukte i alle fall General Motors, som hadde fabrikert bussen. Men det var ikke bare bussens motor som gikk på høygir. Det gjorde også hele maskineriet i det amerikanske politi. Telegrammer og telefonsamtaler gjennomkrysset det amerikanske kontinent fra kyst til kyst. På nesten alle hovedveier ble busser stoppet av politipatruljer. Harmløse reiseselskaper ble arrestert, og kaotiske scener utspilte seg. Timene gikk. Kvelden falt på. Men den ettersøkte bussen var ennå ikke funnet.
Inspektør McKenzie var på fortvilsens rand da assistenten meldte at det var kommet et viktig vittne. Det er litt sigøyne her fra den leieren, inspektør. Ja, inn med ham. Vær så god, kom inn. Jeg ønsker dem god aften, herr politi. Ja, sett dem. Nå, hva har de å fortelle? Vær snill og gjør det fort, jeg har dårlig tid. Jeg forstår det. Jeg så de folkene som besøkte leiren vår, og jeg tror ikke det var et reiseselskap. Ja, den gru behøvde ikke komme hit, min gode mann. Det vet vi for lenge siden. Det var sjøfolk. Nå, sier de det? De snakket med hverandre som sjøfolk. Jeg hørte en av dem si, forsiktig, kaptein. Ikke snuble der. Aha! Men kaptein, og jeg lyver ikke, herr politimester. Det var ikke noen mann. Det var en kvinne. Her er løsningen. Ikke skjell på meg, herr politimester, inspektør. Jeg bare sier det som er sant. Jeg sverger på det. Jeg skjeller ikke. Deres melding er under alle omstendigheter $10,000 verd. Takk. Det er nemlig belønningen for opplysning som kan settes på spor efter Dickie Dick Dickens. Martin? Herr inspektør! Ring øyeblikkelig til alle havnebyer på østkysten, fra New York til Charleston. Jeg må vite navnet på alle irske skip som ligger i havn. Igjen spilte de amerikanske telefon- og telegrafkablene opp for fullt. Og skremte funksjonærene i havneforvaltningene fra aftensmaten over hele østkysten. Og denne gangen hadde den gode McKenzie mer hell med seg. Etter få timer fikk han en viktig melding. Herr inspektør! Herr inspektør! Ja? Kaptein Maggi i Pontybrooks skip og Kogbok ligger for tiden ved kai 3, Norfolk. Ypperlig, Martin. Ypperlig, storartet. Og nå, en lynsamtale til havnepolitiet i Norfolk. Og Kogmok skal holdes tilbake. Skal bli, herr inspektør. Ja, der ser du, Dickie Dick Dickens. Det nytter ikke noen ting likevel. Jeg får nok fatt på deg. Når enden er god, er allting godt. Altså, mine damer og herrer, lakker det siste av Dickie Dick Dickens eventyr mot sin slutt. Som vi erfarer fra hans erindringer som han skrev 13 år senere i Sing Sing, og som nå er oversatt til 22 fremmede språk, var også Dickie Dick Dickens selv klar over hvor avgjørende denne timen var. Sjelden, skriver han, har jeg følt meg så interessant og betydningsfull som den dagen da nesten alle amerikanske statsfunksjonærer satte sine utrettelige bestrebelser i gang for å ta seg av min ringe person. Men, kjære lyttere, slå ikke av riktig ennå. Bli et øyeblikk til ved høytalerne, så får de med dem de siste ordene fra sersjant Martin. Jeg har nettopp snakket med havnepolitiet nå, folk, herr inspektør. Havnepolitiet kunne først ikke gripe inn, fordi tollvesenet hadde tatt beslag i Oak Hawk Moak på grunn av noen guldbarer som besetningen hadde smuglet ombord. Ja. Men til alt til så fikk man fatt på en juveler som tilfeldigvis var i nærheten, en Mr. Stroibengoss. Han kunne opplyse at de angivelige guldbarene i virkeligheten var temmelig verdiløse suvenirer av aluminium. Altså kunne tollmyndighetene gi skipet fri og havnepolitiet kunne gripe inn? Ja, nesten, herr inspektør, nesten. I mellomtiden hadde Oak Hawk Moak lettet anker og befinner seg allerede utenfor amerikansk sjøterritorium. Ja, herr inspektør. Når enden er god, er allting godt. Og McKenzie, han gråter på stranden. Han speidede ut over hav. Han speider forgives mot mannen. Men han ser han ingenting. Ser han jo ingenting. Ser han jo ingenting, ikke noe av. Så er Dickie da Effi befriet, og på havet hun føres nu mitt. Og om Dickie der nu livet tiet, det
til Chicago han kommer i. Til Chicago han kom, til Chicago han kommer igjen. Men nå, kjære lyttere, kan dere slå av høyttalerne. For nå er det slutt. Helt slutt. På den andre kriminalistiske serien om Dickie Dick Dickens. Men det går rykter, særlig blant skuespillere, om at forfatterpare Rolf og Alexandra Becker... Det skal ha skrevet en tredje serie. Et rykte som i midlertid hverken oversetteren Hans Heiberg eller instruktøren Paul Skoe vil ha noe snakk om forløpig. Teknisk regissør Victor Sandahl interesserer seg overhovedet ikke for rykter. Særlig Frank Robert er svært interessert i om det kan bli en tredje serie. Men så har han også tre koner med i serien. Fru Dickens, eller Effie Marconi, som vi hele tiden har kalt henne. Og Maggie Poltingbrook, som egentlig vel ikke kunne kalles fru Dickens. Det ble spilt av henholdsvis Randi Nordby og Ella Wahl. Og så har han sin egen private kone med, Randi Brenne. Som spilte den tredje av de kvinnelige hovedrollene, Mrs. Rusobber. Men nå er vi jo faktisk i full gang med utannonseringen, jo. Ja, la oss få det overstått. Og vi begynner med Dickies trofaste venner. Opa Crackle, Birger Løvås, Bonzo, Karsten Winger, Joshua Benedikt Strøybengås, Eilif Arman. Og så var det de to politifolkene som Dickie lurte så stygt, inspektør McKenzie og sergeant Martin. Spilt av Alfred Mørstad og Arne Lee. Gangsterbossen Topper, mann med det kolde hjertet, ble varmt tolket av Olafur Havrevold. Karsten Byring var hans nestkommanderende Williams. Og Henke Kolstad hadde rollen som Snippe Jonas. I 12. episode medvirket ellers Alf Malland, Erik Lassen, Ulf Vengård og Jon Heggedal. Vi får vel nevne Lasse Kolstad også, som var første forteller. Og Sverre Hansen, som var annen forteller. Nå må vi ikke glemme musikken og sangen. Nei, det er sant. Ingeborg Cook, sang og Bjarne Lian har ledet alle musikkinnspillingene. Og musikken er komponert av Mai og Gunnar Sønstevold. Og dermed er det ugjenkallelig slutt på den andre kriminalistiske serien om den mest oppsiktsvekkende, mest fantastiske personlighet, den farligste mann i Chicago, Dickie Dick Dickens! Mannen som også laget denne visen. Chicagos kommende drømmeby, ved bredden av Michigan-vannet, deilig om kvelden og i morgen gry, må jeg sanne, deilig dårlig vær, da smeller det så det drønner her, og med solen over by, kan du pumpe ham full av bly, og Chicago, mitt Chicago. Chicago, deg lengter jeg alltid til, du fyller mitt bankende hjerte, der vet jeg bestandig hva jeg vil. Jeg vil knerte, jeg vil knerte, deilig i dårlig vær, da smeller det så det drønner her, og med solen over by, kan du pumpe ham full av bly, å Chicago. Mitt Chicago.